Hvorfor skal ungdom stemme på SV? Jeg synes at det er viktig at ungdom stemmer SV, fordi at vi er Miljøpartiet, og så er vi i tillegg det partiet som er mest opptatt av rettferdighet, både i Norge og internasjonalt. Og så er det viktig for ungdom at vi får blant annet en ordentlig boligpolitikk, som gjør at det ikke skal være helt tilfeldig om du har foreldre som har en tjukk lommebok eller ikke, om du får en bolig å bo i. Nå er det veldig opp til lommebokas størrelse, og det gjør at mange ungdommer er sårbare. Og så er det viktig at det blir en skikkelig satsing på skolen, og en skikkelig opprusting av lærerressursene på skolen. Det tror jeg betyr noe for mange elever, og ikke minst det at det må bli mer praktisk rettet skole, sånn at ikke bare de som er flinke med bøker, men også de som er flinke med hendene, kan klare å lykkes. Hva konkret med bolig vil du forandre på for å gjøre det enklere for ungdom? Ja, både studentboliger, det å bygge flere studentboliger som gjør at ikke du trenger å bo deg hjel når du er student, fordi studenter har ikke så god råd, og du skal ikke trenge å jobbe så mye ved siden av for å kunne bo. Du skal kunne konsentrere deg om studiene. Og så er det å få flere, altså at det offentlige må bygge flere boliger, både utleieboliger som er billige, og boliger som det er mulig for ungdom å kjøpe startlån. Det å tilby det at Husbanken er tilgjengelig for ungdom, sånn at de kan få lånt billigere enn hvis de må ut på det vanlige markedet, det er kjempeviktig.